Da skal vi ta utgangspunkt i en regnearkfil som vi har et eller annet sted her. Som vi kan tenke oss er en sånn dimensjonstabell nå, der vi har registrert tall om forskjellige selgere, ulike kvartal, hvilket segment de selv har solgt varer til, og hvilket beløp de har solgt for. Denne tabellen kunne vi godt ha tenkt oss at kom ifra en database, at dette var en spørring mot en database som vi har, har importert i Excel her da. Og nå ser vi at disse dataene vil være for ett bestemt år, for her står bare nummeret på kvartalet. Så her burde vi jo kanskje hatt år for å kunne analysere dette ordentlig over tid, og ikke bare fire kvartal. Dataene våre kunne ha vært bedre, men jeg håper at vi ser for oss at dette kunne vært et eksempel på sånn her, en tidsserie med tall da. Og det som er greia nå, det er at disse er egnet til å bli analysert i en sånn pivottabell, fordi at den pivottabellen har akkurat dette med at den har dimensjoner. Dataene våre her, denne tabellen, har flere dimensjoner. Tall jeg er interessert i, fakta, beløpet mitt står her, og så har vi 1, 2, 3 forskjellige dimensjoner som vi kan analysere dette langs. Og det hadde ikke vært noe problem å utvide med flere dimensjoner heller hvis vi var interessert i det. Vi kunne for eksempel ha hatt en dimensjon som var produkt. Vi kunne hatt en dimensjon som gikk på geografisk hvor henne ligger de som kjøper disse forskjellige varene. Mange sånne utvidelsesmuligheter, så jeg kunne fortsatt med flere dimensjoner. Når det er to dimensjoner, så kan vi se det for oss, for da er det liksom en flate, en dimensjon bortover, en dimensjon oppover. Når det er tre dimensjoner, kan vi også se det for oss. Da har du en dimensjon bortover her, så har du en dimensjon som er loddrett på den, og så har du den tredje dimensjonen oppover, ikke sant? Det klarer vi å se for oss. Når det blir 4, 5, 6 og 100 dimensjoner, så er det vanskeligere å illustrere. Og det betyr at da må du på en måte, når du gjør analysene dine, plukke ut de dimensjonene du er interessert i. For det vi ikke greier å se for oss, har vi som regel, eller de fleste av oss i hvert fall, mer problem med å ta inn over oss og forstå informasjonen i. Men nå er det bare tre her da, så vi skal se på hvordan vi kan bruke en pivottabell til å se på disse dataene, skal vi se. Da har jeg satt inn en pivottabell her, og det kjenner dere etter hvert nå, så det er ikke noen sånn stor hokus-pokus med det. Men det vi kan merke oss litt, det er at en sånn pivottabell, den kan jo egentlig hente informasjon fra en database. Det går godt an å få den til å hente data fra en spørring i Access, for eksempel. Og det betyr at den kan hente data som er lagt inn i datavarehuset ditt med jevne mellomrom, slik at du får ikke bare disse statiske dataene som jeg har i regnearket nå, men han kunne ha hentet dynamiske data fra en faktatabell i et datavarehus. Sånn at pivottabellen i Excel, det er et eksempel på et sånt analyseverktøy som du kan knytte opp mot datavarehuset. Da. Men akkurat her, Så har jeg bare brukt den direkte mot en tabell, den tabellen i regnearket i Excel. Og da er dette faktatallet vårt, det er beløpet, ikke sant? Så det kommer typisk ned i denne verdikolonnen i regnearket, at det hit skal fakta som jeg er interessert i å analysere på. Og den kan jeg da gjøre forskjellige ting med, som ofte er interessant å summere, så det er det som blir foreslått først, men jeg kan gå her på innstillinger og gjøre forskjellige ting. Jeg kan finne maks og min, og jeg kan multiplisere og finne standard avvik og litt forskjellige ting, men vi lar den bare være på
på summer nå. Og så kan jeg velge hvilke dimensjoner jeg vil analysere mot. Og det enkleste å se for seg, tror jeg, det er at du velger ut to ut av dimensjonene, slik at du får den ene dimensjonen bortover her. Nå ble det kvartal, valgte jeg helt tilfeldig, så da ble det kvartal som er bortover, og så ble det navnet på de forskjellige cellerne nedover. Og da får jeg en todimensjonal matrise her, med, som viser summene de forskjellige har solgt for. Og hvis jeg vil, så kan jeg også filtrere disse dataene og velge ut om jeg vil ha alle kategorier, eller om jeg bare vil ha en kategori, for eksempel ikke alle, men bare den. Og da plukker han ut kun de dataene. Men det som liksom er dimensjonen, altså denne dimensjonelle analysen i dette, det er at jeg først og fremst nå velger meg ut fakta mitt som jeg vil analysere, og så velger jeg ut to ut av dimensjonene for å få opp en sånn tabell. Dere har sikkert sett at det går an å få her, skal vi se. Ja, dit må jeg klikke kanskje, og få opp og et diagram, kan for eksempel velge et sånt diagram, og da får jeg illustrert tallene i matrisen min i et diagram her. Det er mulig å få til. Så det er, altså jeg tenker at den pivot-tabellen er en veldig sånn god kobling mot dette med at du skal gjøre analyse mot forskjellige dimensjoner. Og nå er det null problem her å velge at jeg bryr meg ikke om disse kvartalene, vekk med deg, og så vil jeg heller se på celler mot kategori. Ja, det er et eller annet som jeg tuller med nå da. Og hva er det? Jeg vil ha med alle. Sånn. Da velger jeg på en måte selv hvilke dimensjoner, om jeg vil ha de oppover eller bortover, og hvordan jeg vil tegne. Sånn. Der. Så det var denne her pivot-tabellen som da illustrerer dette med at du har en sånn informasjonskube som jeg kan på en måte vri på den måten jeg vil for å få se det som jeg ønsker å ha ut av den kuben. Så kan jeg på en måte lage snitt gjennom kuben ved å filtrere dataene mine da, slik at jeg bare får med noe av det. Skal vi se, dette er egentlig bare som en oppsummering, men dette tror jeg vi har klart for oss nå, at datavarehuset er typisk orientert om tema, for eksempel salg, sånn så her. Det er ikke flyktig, det vil si at dataene er faste. Når de først er inne i datavarehuset, så forblir de der, de blir ikke forandret. Det er integrert ved at det inneholder data fra flere datakilder, og det er varierer over tid, altså vi får se variasjon over tid. Tenkte jeg skulle vise noen eksempel, skal vi se dit, og så det er klart at du kan gjøre brukergrensesnittet mot et sånt datavarehus, det kan du godt gjøre altså webbasert, og jeg fant noen sånne ved å leter litt grann. Typisk noen universiteter, så vi skal bare klikke oss inn og håpe dette fungerer. Skal vi se. Skal vi se på noen av de. Og dette er University of Pennsylvania,
som da har et datavarehus. Og hvis dere tenker dere litt om, så er et universitet en stor organisasjon som har masse data. Både data å knytte opp til ansatte, veldig mange ansatte, så det er et stort sånn personalarkiv her å holde rede på. Masse studenter. Og da skal en holde rede på hva slags kurs de har tatt, og masse ting og tang å knytte opp mot studenter, mot de produktene de lager, altså som er kursporteføljen, data om kursporteføljen. Og det vil også være masse forsknings, altså data om forskning som foregår på universitetet, for eksempel. Sånn at alt dette vil typisk være i forskjellige databaser, og her har de da klart å samle dette i et datavarehus som gjør det mulig for de som har bruk for data å gå inn og hente integrerte data fra datavarehuset. Så det er et eksempel på hvordan dette kan bli gjort da. Jeg tror jeg hadde flere eksempel her. Dette er sannsynligvis et universitet igjen, regner jeg med. Det er Washington State, ja, som sikkert befinner seg, vet ikke, Seattle kanskje. Men de har også et datavarehus som det går an å laste ned data av forskjellige typer. Jeg nevnte jo ikke forrige gang dette med finansielle data. Klart at det er masse finansielle data knyttet til en sånn organisasjon. Så her også tilbyr de data med en sånn webbasert løsning da, mot et datavarehus. Enda et til universitet, jeg tror ikke jeg klikker på den, men den finner dere PowerPointen etterpå, så dere kan klikke og se. Denne, ja. Det er faktisk den europeiske sentralbanken som har et datavarehus med statistiske data da, hvor en kan følge med for eksempel på inflasjon er et eksempel der, men her også er vekslingskurser, masse forskjellig statistikk innenfor finans som kan være interessant, og det er samlet da i et datavarehus, og informasjonen kan du hente ut via et sånt webbasert brukergrensesnitt. For de av dere som går på økonomi, så kan dere kanskje finne noe interessant der. Skal vi se denne. Dette var noe helt annet igjen, for det var sånne her radioamatører som har lagt ut her også et datavarehus med sånne her satellittposisjoner. Lurer på om det kanskje var den andre lenken vi skulle ha klikket på der for å få se hvordan det kunne se ut. Ja. Men de har altså data som viser telemetriske data, hva det er for noe. Så her er mange ulike tema altså du får store datamengder her også, og her blir de da lagt inn i et datavarehus slik at du kan se på dette over tid tydeligvis, men du må sikkert ha litt kunnskap om temaet for å få forstå noe ut av dette, men de av dere som har lyst kan veldig gjerne gå inn og kikke på disse lenkene, og kanskje dere finner andre mer interessante sånne databarehus på nett. Men det er i hvert fall eksempler på hvordan det kan være. Tenk også at jeg kanskje må si bittelitt om sånn her business intelligence, BI, forretningsanalyse,
beslutningsstøttesystem. Det er ord som en bruker om ting som i hvert fall ligner på hverandre, og jeg vet ikke om jeg klarer helt å se forskjellen på dem, men det er verktøy som du bruker for å hente ut informasjon av bedriften sine data, og for å bruke denne informasjonen til å ta beslutninger. Og da er det gjerne sånn at beslutninger kan du ikke sitte i 2 måneder og vente på. Det er bare når en skal, jeg vet ikke om dere så på TV i går om disse her, heter 330-skvadronen, som har sånne redningshelikopter. Er det 25 år en har brukt der på å bestemme seg, eller noe sånt? Et eller annet. Noe sånt, ja. Ja. Men vanligvis så bruker en ikke 25 år, da. En må bestemme seg ganske fort. Og det betyr at en trenger beslutningsstøttesystemer, altså en trenger verktøy som kan gi en relevant informasjon rimelig raskt, og som kan presentere det på en relevant måte, sånn at en forstår hva dette kan være. Og jeg synes at dette høres forferdelig fancy ut, men når en begynner å se litt mer på det, så kan det være ting som ikke er så grueligt fancy nødvendigvis. For eksempel regnearkmodeller kan være veldig gode beslutningsstøttesystem hvis du har dataene og får de presentert enten grafisk eller i tabellform. Det kan være helt supert når du er vant med regnearkmodellen. Det er mye bra ting, mange typer analyser du egentlig kan gjøre med et regneark. Ikke bare pivottabeller, men det er andre ting også. Så kan det være forskjellige former for operasjonsanalyse. Det er mulig noen av dere har gått på eller skal gå på kurs her på høgskolen, hvor en bruker optimering, operasjonsanalyse, til å analysere data og kunne få ut optimale løsninger som er gode grunnlag for beslutningsstøtte. Jeg vet at han Rasmussen holder i hvert fall på med sånne kurs. Så det er noen som ikke så sikkert har gått på det. Altså, og det er flere også, Johan Oppen og flere her som er knallgod på dette, Aril Hoff. Så det er masse bra kunnskap som man kan få om å bruke operasjonsanalyse for å få fram informasjon som kan brukes som støtte for beslutninger. Og mye av dette, disse algoritmene og greiene som for eksempel Johan Oppen holder på med, det blir innbygd i forskjellige typer programvarer som blir brukt til beslutningsstøtte. Noe annet som er litt i samme gata, det er det de kaller for data mining. Og det går i korte trekk ut på å finne struktur eller mønster i store datamengder. Og da bruker en ulike teknikker, og alle de er basert på enten statistikk og statistiske metoder, eller på mer eller mindre kompliserte algoritmer av ulike slag, da, slik at en kan bruke dataprogram til å lete etter struktur i data. Og vi har jo sett litt på hvordan du kan finne struktur ved å bruke statistikk, for eksempel ved å lete med trendlinjer. En kan bruke forskjellige teknikker for å gjenkjenne mønster i data. Det kan være visuelle teknikker eller teknikker som ikke er visuelle. Det er flere metoder der. Og en bruker også teknikker som går på maskinlæring, som går ut på at du har algoritmer som får datamaskiner de til å på en måte gjenkjenne ting, og at den skal lære seg det den skal gjenkjenne. Men det er ting som vi ikke kan gå på. Det finnes egne kurs i alt dette her. Kanskje ikke her på skolen, men i hvert fall andre plasser. Men i hvert fall så er dette begrepet datamining, det dukket opp i forbindelse med disse datavarehusene. Da. For det var liksom det å lage sånne datavarehus var starten på dette med store datamengder, og da hadde du behov for å lete etter disse mønstrene, og da kom dette begrepet inn. Så jeg tror det er kanskje 10 år siden at vi, omtrent 10 år siden, at vi faktisk kunne tilby masterstudium i IT på Høgskolen i Molde. Hadde noen studenter som tok det, og i den forbindelse så var det laget et kurs i data mining. Det masterstudiet tror jeg ikke, det eksisterer ikke mer.
Statistikk, det skjønner vi hva er. De to tingene her er også ganske viktige. Altså, regnearkmodeller, det skjønner vi hva er for noe nå, for vi har jobbet litt med regnearkmodeller, og vi forstår at de kan brukes til å presentere data på en forståelig måte. Med rapportering så mener du å få ut en rapport, det er som regel noe du får ut på papir, men det kan selvfølgelig også presenteres på skjerm. Men da samler du dataene dine typisk i tabellform og gir informasjon i form av en rapport som er i en strukturert og forståelig tabell. Og Access har et godt rapporteringsverktøy som da produserer rapporter basert på enten spørringer eller tabeller. Siden dette ikke er databasekurs, så hadde jeg ikke tenkt at vi skulle jobbe med de der rapportene, men det er relativt lett å lage en sånn rapport, så når dere skal gjøre øving 4 nå og lage en spørring i Access, så kan dere godt prøve å lage en enkel rapport basert på den spørringen og se hva muligheter der er hvis dere har tid. Og dere vil også i den der Northwind-databasen sannsynligvis finne en god del rapporter som er ferdig laget der. Så det kan være et relativt bra verktøy. Men det som kanskje er litt mer i vår gata, da, det å visualisere dataene, så vi skal se litt grann på det. Hva slags utfordringer en møter når en skal visualisere data som har mer enn to dimensjoner, for det er det de typisk har her. Da. Ja, da har vi tabellen vår, det er den samme som vi så for et øyeblikk siden. Hvis vi tenker oss nå at vi skal visualisere den, så har du salgsbeløpet her, men vi har tre forskjellige dimensjoner, og vi må på en måte finne en eller annen måte å gjøre det på. Og nå er ikke nødvendigvis Excel sånn superbra på det å lage visualisering i flere dimensjoner. Så de eksemplene jeg skal vise nå, er det vel egentlig ikke så mange av de det går an å gjøre i Excel. Men dere får se etter hva dere tror om det. Dette er et eksempel på en sånn visualisering som jeg ikke tror du kan gjøre akkurat sånn, i hvert fall i Excel. Men den kaller de for parallelle koordinater når en lager et sånt diagram. Og nå skal vi se, den tabellen det er basert på, dette er data fra biologi. Det er helt tydelig at det er en forsker som jobber med noen planter i en slekt som heter iris. Ser dere for dere iris, som sverdliljer, blå og gule, ganske store planter. Og det han har gjort her er at han har tre forskjellige arter, og så har han tatt forskjellige eksemplar ut av disse artene, og så har han målt kronblad og begerblad. Så han har fire forskjellige dimensjoner han har beskrevet hvert enkelt eksemplar av disse plantene sine med. Så han har, hvis vi nå har plantenummer som den ene kolonnen, sant? Plantenummer 1, så har han kronblad bredde, så har han kronblad lengde, så har han begerblad bredde, og han har begerblad lengde. Skal vi se, ser du for deg at hvis du har en blomst, så er det begerblader unna, og så kommer kronbladene der. Så det er kronblad, og så er det begerblad unna. Så det er sånn godt eksempel, fordi at det er sånne dimensjoner som vi kan se for oss konkret hva er for noe. Og da vil, hvis han nå har plante nummer 1 her, nå vet jeg hva som er passende lengde, 4 cm, 2, nei, omvendt, 2 cm på bredde, 4 på lengde, og så kan vi ha 1 og 2 på den, for eksempel. Og da vil denne plante nummer 1
det vil være en eller annen linje her. For eksempel, nå plukker jeg ut den blå linjen som starter her nede, at hvis det nå var plante nummer 1, så ser jeg at begerbladet sin lengde, den leser jeg av på den skalaen der. Så følger jeg linjen, så ser jeg samme plante, den har lengde på kronbladet som er så lang. Og her er skalaen nå en annen. Så går jeg hit, følger linjen videre med den samme planten, så er det bredden på begerbladet der, og så er det kronbladet sin lengde igjen når jeg følger linjen her opp. Slik at det, hver rad i tabellen nå tilsvarer en linje i diagrammet. Og det kan se ganske rotet ut det der, men hvis den er litt smart, så kan det gi oss informasjon. Og det vi ser her er at de grønne og de blå, det er planter nå ut av samme art. Så det er faktisk en femte dimensjonen her, og det er arten på planten. Og den har han da valgt å visualisere med farge. Vi ser at de grønne og de blå, de ligger nå litt hulter til bulter. De grønne ser ut til å ligge litt lågere, stort sett, men det er mye mix. Men de der røde, røde linjene har et annet mønster enn de andre, så der er det noe med størrelsesforholdene som er helt annerledes. Så han får visualisert i hvert fall at det er et mønster i dataene ved hjelp av dette her. Han kaller for parallelle koordinater, altså det er disse her parallelle aksene egentlig da, som man bruker. Det er utvalgt eksempel som, hvor han har fått til å bruke akkurat den typen diagram. Dette radardiagram, det kan vi lage i Excel. Det går an å lage radardiagram. Og det er egentlig akkurat det samme som det forrige, bare at du nå tenker deg at du starter alle aksene inn i midten, og så i stedet for at de aksene ligger ved siden av hverandre, så lar du alle aksene starte inn i midten, og så går de utover i hver sin retning i et sånt radardiagram. Og så vil en plante, den ville da ha tilsvart en linje i diagrammet. Og jeg ser vel for meg at skulle jeg lagt et sånt radardiagram med den forrige, så kunne det kanskje ha blitt litt rotet det. Vet ikke, kanskje dette er bedre egnet når du har litt færre. I hvert fall hvis du havner mye inn i her, men det går an å forsøke. Dette har, tror jeg, går på noen bilgreier. At den har testet forskjellige design på et eller annet som har noe med en bil å gjøre, og så har en i disse testene da målt forskjellige ting som en viser på de her aksene. Så jeg tror det er ulike design, de forskjellige fargene her. Denne viser faktisk også et eksempel på at det går an å slå sammen data for å få et litt mer forståelig diagram. For jeg er helt sikker på at den har gjort mange tester med hvert ut av de 4 designene. Og det en da kan gjøre er at en kan se på alle testene ut av design 4, regne ut et gjennomsnitt og bruke gjennomsnittet i diagrammet her. Det kan en ikke gjøre helt ukritisk, men hvis dataene er slik at det blir på en måte riktig i forhold til det store bildet, så gjør det at visualiseringen blir mer forståelig, at du får en linje i stedet for en hel sånn haug med linjer som forhåpentligvis da ligger nok så oppå hverandre. Så det er en måte som man kan forbedre altså det visuelle inntrykket ut av et sånt flerdimensjonalt diagram. Problematisk, fordi du skal ha mye informasjon inn i diagrammet, det er å slå sammen slik at du slår sammen linjer egentlig i diagrammet ditt. Hvis vi går tilbake til den forrige, så ville det bety at du hadde regnet ut, funnet et gjennomsnitt for verdiene på de røde her borte, laget deg en rød linje, gjennomsnitt for de røde her, en rød linje,
gjennomsnitt for de røde her, en rød linje, og så gjort tilsvarende for blått og grønt, slik at du fikk et diagram med tre linjer i. Men igjen, det kommer an på hva du skal vise. Her er en annen måte å gjøre det på når du har data i flere dimensjoner og ønsker å vise dette på ett diagram. Her må vi bruke litt tid på å lese, men dette tydeligvis går på salg av forskjellige typer kaffe. Så her er de ulike kaffetypene nedover. Bortover her har vi forskjellige kvartal. Ja, så det er 1, 2, 3, 4 kvartaler. Jeg tror det er samme år det dreier seg om. Og så har du slik at du får første kvartal, andre kvartal, tredje, fjerde. Og i tillegg så deler den opp i ulike regioner. Jeg gjetter på at dette kunne ha vært i USA. Klarte ikke helt å finne ut kilden, stjåle den på internett ennå. Så her ser vi vest, central, east og south. Og så er det salgstall for kaffetype i region, hvilket kvartal, og så kommer tallet som en sånn søyle. Så her har du også fått inn flere dimensjoner på den, både kaffetypen, kvartalet og regionen inn i det diagrammet. Det er forståelig det også, er det ikke det? Men du skal litt til for å på en måte se hva betyr dette her da. Sannsynligvis så betyr det fargene også noen ting der. Og det har jeg ikke fått med hva betyr. Nei, det er jeg helt enig i, for det ble ganske smått, ja. Så, og det er problemet når du har store data, det er helt, altså mye data, ikke sant? Det er å få knødd mye, altså du skal ha masse informasjon inn i et kart. Så da tenker du at her er det for mye, egentlig, fordi at dette får jeg ikke nok ut av. Ja. Kan være enig i det. Men det er en måte å tenke på, at du på en måte lager en matrise av forskjellige søylediagram, men det er noe med å ikke overdo det her, sånn at det blir at informasjonen ikke er tydelig nok. Her er et annet eksempel på hvor de også har brukt laget en matrise av en diagramtype, men det de har lagt her, det er en matrise av punktdiagram. Og det er samme eksempel med disse plantene som er brukt her. Det er tre forskjellige arter av denne, i denne iris-slekta, som da har fått hver sin farge. Og så må vi se om jeg klarer å finne ut hva som er hva her da. Skal vi se, de har i hvert fall tatt to og to ut av disse og koble, altså de har koblet sammen for eksempel bredden på kronbladet sammen med lengden på kronbladet for eksempel, men jeg tror det, jeg mangler sannsynligvis et eller annet som gjør at jeg skjønner hva som er hva. Mulig det skal gå an å finne ut hva det er, hvis dette nå var lengden på hvis jeg har lengden på begerbladet bortover, og så har jeg lengden på begerbladet nedover, så er det klart at de vil ligge på en loddrett linje, for da er den lik i begge tilfellene. Men hvis jeg nå har lengden lengden på begerbladet opp mot et av de andre målene, for eksempel bredden på begerbladet, så kan jeg få spredd disse punktene ut. Her mangler det en eller annen informasjon som gjør at denne blir lett
lesbar. Men poenget er da at du sammenligner to av, og to av disse, og så lager du et punktdiagram og ser om du har noen sånn korrelasjon mellom disse målene. Og det du ser her også er at den der rød, han kom ut for seg selv på alle sammen, mens den blå og den grønne, de er mye mer samlet, men det er forskjell. Den grønne og den blå, de klumper seg hver for seg, men det er mye mer sånn overlapp blant deg enn mot den røde arten. Her burde jeg ha hatt på mer informasjon om hva som var hva, men jeg tror, det går sikkert an å hadde det vært merket ordentlig, så ville vi ha sett hva som var hva ut av disse. Så det er også en måte, men igjen så viser det det som du poengterte, at når du skal til med data i flere dimensjoner og prøve å få med deg mye i ett diagram, så er problemet at skjønner vi dette, klarer vi å hente visuell informasjon ut av det. Tredimensionale fremstillinger, det er vi jo fristet til å gjøre. Det går an å lage sånne tredimensionale diagram i Excel, og i hvert fall så har sånn, får sånn tredimensional look. Og det er ikke alltid så lurt. Dette er et eksempel som hentet fra en bok, da, hvor en har brukt den tredje dimensjonen, sant? En har utover, bortover, og den tredje dimensjonen her har en brukt å ha høyden på disse kubene. Og her er det tydeligvis et mønster, men det er veldig vondt å se der. Men hvis jeg fremstiller den i bare to dimensjoner og bruker noen sånne fargegreier, så ser vi det spørsmålstegnet mye tydeligere. Sånn at de der, de er ikke alltid gode, de må brukes med forsiktighet i alle fall. Ja, nei, du rakte ikke opp hånden, du bare... Ja, det er lov. Det er helt ok. Så er det en sånn ting som heter for instrumentbord eller dashboard. Har dere vært borte i det? Det er et ord som selvfølgelig kommer fra biler og fly og sånn, hvor en har sånne instrumentpaneler foran seg, spesielt sånn fly-cockpit-greier, hvor du har masse instrumenter du må se på i bilen, så er det ikke så gruelig mye du skal se på det. Men i hvert fall du skal følge med på forskjellige ting. Du har fartsmåler, og så har du kanskje sånn turtallmåler, og så er det nok som viser hvor mye bensin du har igjen, og så er det nok som viser temperaturen på motoren, og dette har du på et panel foran deg. Og så tenker en, ja, dette er en sånn en måte en kan presentere data når en skal ta beslutninger også. Og da vil for den som er leder i en bedrift og skal ta beslutninger, så er det ikke temperaturen, da er det kanskje ikke temperaturen i motoren, men det er temperaturen på salg eller et eller annet sånt som en vil vite noen ting om. Og da trenger en å ha noen sånne indikatorer på hva er det som er viktig å vite når jeg skal styre en bedrift. Når jeg kjører bil, så er det fart og turtall og bensin og litt forskjellige varsellamper og sånt som er viktig for meg. Hva er det som er viktig når jeg skal styre bedriften? Og da er det å identifisere det de da kaller for KPI eller Key Performance Indicators. Og så skal du lage et brukergrensesnitt der du har gjerne visuelt får vist fram disse på en måte som kommuniserer godt. Så nå ser jo jeg for meg at her skal det komme opp et skjermbilde med en haug med forskjellige grafer som viser forskjellige ting, og som jeg da skal se på et øyeblikk hvordan ligger det nå an i bedriften min. Men da er det om å gjøre å lage et design på det som kommuniserer så godt som mulig, som har færrest mulig ting som distraherer, som gir meg nytt informasjon, og som jeg forstår, som er meningsfull for meg, og som presenterer denne informasjonen visuelt. Så det er det som er på en måte målet med å lage et sånt dashboard. Skal vi se, det er definisjonen ifra i Wikipedia da. Easy to read, ofte bare en side, et skjermbilde.
brukergrensesnitt, ja, som gir grafisk presentasjon av tilstanden i bedriften slik det er nå, og gjerne også historiske trender. Så det betyr at dataene kan godt komme ifra datavarehuset, for eksempel her. Altså går an å gå på internett og finne at det er selvfølgelig firmaer som produserer sånne her programvare som du kan kjøpe og lage dashboards som passer til dine behov, og det går an å lage dem. Dette er et som skal vise en sånn, hva heter det, sustainability, bærekraft. Altså forskjellige indikatorer som viser bærekraft i forskjellige land. Så her går det på andelen av som kvinner som kan lese og skrive, literacy. Så det er Afrika, så er det forskjellige farger som er illustrert med forklart her, skalaen, og det er plukket ut et par land her da. Så den, hvis dere googler dashboard for sustainability, så finner dere den på nettet. Det er eksempel, men han er ikke så god som sånn eksempel på salg og i en bedrift og sånn, så da har jeg en annen her som jeg kan se på. Cancel. Jeg trodde ikke at jeg behøvde noe der. Denne viser platesalg, tror jeg at det skal være forskjellige deler av England. Og her ser dere delt ut inn i hva slags type musikk, country og western, pop, rock og så videre. Og så lurer jeg på om ikke denne er sånn klikkbar også, så jeg kan gå hit. Da fikk jeg en annen region, sør-øst og så videre. Så det er et eksempel da, hvor jeg har ulike grafiske bilder bygd inn på ett skjermbilde, og så får jeg ut informasjon på den måten. Skal vi se? Da tror jeg at vi var kommet til slutten. Ja, det var vi. For det at jeg tenker at steget videre nå, det er å gå mer mot big data, ikke sant? Store datamengder, det er ikke bare datavarehuset, men det kan være mye annet også som ligger i det begrepet. Så vi skal neste gang så er det da denne gjesteforelesningen, og gangen etter der så tenkte jeg at vi skulle gå litt videre med dette med visualisering og se på forskjellige måter å bruke kart når en skal visualisere, for der er det en del forskjellige varianter ut av det som jeg hadde hatt lyst til å vise. Men vi skal komme tilbake til dette med store datamengder også, og se litt på utfordringer og hvordan en samler de inn og hva en kan gjøre med de, i hvert fall litt grann. Men da tror jeg at vi avslutter her, og så er det oblig 3 når vi kommer ned på 0,75.